Fra før av så har du helt sikkert lært veldig mye om tall og hvilke regneregler som gjelder for tall. Nå har vi introdusert vektorer, som et eget matematisk objekt. Vektorer skiller seg fra tall, og derfor så trenger vi å lage et nytt matematisk rammeverk som gjelder for vektorer. Vi begynte med dette her i videoen om vektorer og vektorrom. Så der har vi definert vektorer og skalarer. En skalar er vektorverdenens ekvivalent til et tall. Når vi snakker om skalarer, så snakker vi altså om et tall i vektorrommet. I tillegg så har vi definert de grunnleggende vektorregneoperasjonene, vektoraddisjon og skalarmultiplikasjon. Vi har sett at dette her er regneoperasjoner som er definerende for det vi kaller vektorrom. Et vektorrom inneholder vektorer, skalarer, vektorregneoperasjonen vektoraddisjon og vektorregneoperasjonen skalarmultiplikasjon. Så dette her er det grunnleggende rammeverket når det gjelder de matematiske objektene som vi kaller for vektorer. Og i tillegg til dette her så pleier vi å definere to regneoperasjoner til, nemlig skalarproduktet og vektorproduktet. Disse skal vi definere og snakke om i de neste videoene. Videoene som heter skalarprodukt og vektorprodukt. Disse regneoperasjonene her er altså ikke en del av grunnoppskriften til et vektorrom. Og det er fordi rent matematisk så favner begrepet vektor over veldig mye forskjellig. Definisjonen av et vektorrom kan derfor ikke være for spesifikk. Men for oss som skal bruke vektorer til å beskrive bevegelse eller krefter i den fysiske verden, er skalarprodukt og vektorproduktet selvfølgelige deler av våre vektorrom. Våre vektorrom skal altså inneholde grunnoppskriften, vektorer, skalarer, vektoraddisjon og skalarmultiplikasjon. Og i tillegg til det så skal de inneholde regneoperasjonene skalarprodukt og vektorprodukt. Det matematiske fundamentet for vektorene vi bruker i fysikken er altså bygd opp av disse fire regneoperasjonene. Vektoraddisjon er en operasjon som tar inn to vektorer og skaper en ny vektor. Vi tar inn en vektor A pluss en vektor B, og så skaper vi en ny vektor, vektor C. Legg merke til at vi ikke trenger å definere subtraksjon som en egen regneoperasjon. Og det er fordi subtraksjon er det samme som addisjon mellom to vektorer med motsatt fortegn. Så vi kan for eksempel ta A pluss minus B. Det blir det samme som å subtrahere B fra A. Skalarmultiplikasjon er en operasjon som tar inn en vektor og en skalar, og returnerer en ny vektor. Med skalarmultiplikasjon så skalerer vi den vektoren vi hadde i utgangspunktet. I regneoperasjonen skalarprodukt så tar vi inn to vektorer, og så skaper vi en skalar. Navnet reflekterer dette her. Så tar vi skalarproduktet, så ender vi opp med en skalar. Skalarproduktet sier noe om hvor parallelle to vektorer er, altså hvor mye de går i samme retning. Regneoperasjonen vektorprodukt er en operasjon der vi tar inn to vektorer og skaper en ny vektor. Igjen så sier navnet noe om at vi ender opp med en vektor. Vektorproduktet sier noe om hvor ortogonale to vektorer er, altså hvor mye de går i en retning ortogonalt på hverandre. Dette her skal vi snakke mer om i videoene som kommer, så følg med!